Der har vi det, så da har vi kommet litt ut i notat 3 her. Vi skal snakke om kanskje ja, det viktigste temaet, eller det viktigste begrepet i statistikk i det hele tatt. Det altså teste, det vi kaller for teste statistiske hypoteser. Så disse hypotesene som vi snakker om, det rett og slett formuleringer av visse påstander om en eller flere populasjoner. Da. Så det her ser til å begynne med veldig sånn teoretisk og abstrakt ut. Men vi skal se veldig konkrete eksempler og hvordan de disse her fungerer i praksis. Så du vil se at når vi formulerer det matematisk eller statistisk, så blir disse påstandene, det blir påstander om en sannsynlighetsfordeling eller parametre i sånne. Og den teorien vi skal se på da, i egentlig mer eller mindre resten av semesteret i forskjellige settinger her sånn. Det rammeverk for å se hvordan utvalgsdata støtter sånne påstand. Så hele greia her bygger på at du har noen svære systemer eller populasjoner. Det kan være hele norske økonomien, det kan være norske befolkningen, norske boligmarked eller noe sånt. Og så det en påstand om boligprisene har økt fra en måned til den neste eller noe sånt i hele markedet. Men vi vil kun ha mulighet for å se på et lite utvalg fra det store systemet. Og så må vi se på data, nøkkeltall og så videre. Om de da gir støtte til denne opprinnelige påstanden her, sånn. Så for å gjøre det vesentlig mer konkret, så kan disse påstandene for eksempel være sånn som i eksempel 1. Kvinner lever gjennomsnittlig lenger enn menn i Norge. Da har vi egentlig kanskje 2 populasjoner, kvinner i Norge og menn i Norge. Og så det en parameter i, ja, hvis vi kaller for my x og my y, som gjennomsnittlig levealder for disse 2 svære gruppene av mennesker. Så den parametriske eller matematiske formuleringen av den påstanden blir da for eksempel at rett og slett, ganske enkelt, my x større enn my y. Og så, dette jo litt vanskelig, for det forandrer seg over tid og så videre, så levealderen for de som dør i 1995 for eksempel forskjellig fra de som døde i 2005 og sånn, så det litt mer komplisert enn jeg har satt opp her, men det spiller ikke så stor rolle egentlig. Uansett så må vi se på noen slags små utvalg her, kanskje se på gjennomsnittlig levealder for en gruppe kvinner og for en gruppe menn. Og så sammenligne de gjennomsnittene for å se om vi kan få noen slags bevis for den påstanden her, statistisk bevis for den. Et annet eksempel fra kanskje litt enklere eksempel. Så man har mistanke om at Gilde, som produserer kjøttdeig for å spare litt på kostnadene, blander inn litt mer fett enn de har lov til i kjøttdeig. Så la oss si at de har 10%
Maksimalt 10% tillatt fettinnhold I pakker med kjøttdeig. Da vil på en måte den store populasjonen eller store gruppen, det blir da på en måte alle produserte pakker fra Gilde. Så her vil det variere lite grann. Noen kan ha 9,8%. Noen kan ha 7,9%. Noen pakker kan ha litt over det lovlige. Men det finnes et gjennomsnitt her sånn. I hele populasjonen, og det skal ikke få lov til å overstige 10%. Så den påstanden om at Gilde jukser her sånn, den formulerer vi da bare ved hjelp av det snittet her sånn, eller den forventningsverdien her. Så den hypotesen blir statistisk, eller blir statistisk formulert at mye større enn 10. Og ja. Og siste eksempel, bare for å ta hvordan man kan gå fra en slags verbal påstand til en parametrisk formulering. Hvis vi sier at det vi har lyst til å undersøke er om en påstand, eller om et lovforslag har ulik oppslutning blant kvinner og menn, så har vi en måten å gjøre det på, blir å se på, tenke seg to populasjoner, alle stemmeberettigede kvinner og menn. Og så finnes det da en eller annen ukjent andel, den parameter, PM, som for lovforslaget blant mennene. Og så finnes det en tilsvarende en andel blant kvinnene som for eller mot dette. Og hvis dette ikke en folkeavstemning, så kan vi ikke gå inn sannsynligvis og sjekke hele begge disse populasjonene. Så vi gjør noen små, prøver å finne to små representative utvalg. Av kvinner og menn henholdsvis, av størrelse kanskje vi kan si NKNM. Og så ser vi på så den andelen som for i dette utvalget, og andelen som for i dette utvalget. Så det blir da estimater. Det bare å ta, hvis dette 100 og det 25 som for, så blir selvfølgelig estimatet her 0,25, for eksempel. Så hypotesen vi ser på da, den sier at disse parametrene I utgangspunktet forskjellige. Men vi kommer aldri til å se de to parametrene, vi kommer bare til å se estimatene. Så problemet blir, hva kan vi si om selve virkeligheten basert på mindre utvalg her? Så hvis dere går tilbake til notat 1, se på eksempel 2, så var det akkurat et sånt eksempel der sånn, hvor det var den her var 0,61. Og utvalgsstørrelsen her var 90. Så det var 90 kvinner og 61% var ja. Jeg husker, det godt mulig at det eksempelet var faktisk hvor mange som var mot et forslag, men det spiller egentlig ingen rolle for eller mot. Det var I hvert fall en forskjell her, fordi blant kvinnene så var det 61%, mens blant mennene så var det andelen 0,47. Også 47%. Og antall I utvalget av menn, det var 96, tror jeg.
Så spørsmålet I eksempelet var, kan vi, her det jo en viss forskjell da, kvinner har 61%, menn har 47%. Kan vi ut fra det på en måte slå fast at dette sant? Med rimelig grad av sikkerhet? Og svaret på det var... Nei. Og for å kunne komme fram til hvorfor vi kan si det, så må vi gjennom en del litt teori. Det nettopp det vi, den type spørsmål vi kommer til å kikke på her. Så kanskje en som ikke har studert noen statistikk vil gjøre en sånn undersøkelse eller se på en sånn undersøkelse og så synes at dette ganske overbevisende data for at det flere kvinner for dette forslaget enn min. Men hvis vi påstår det, så det god sjanse for at vi tar feil. Så det kan godt hende med andre ord at disse to egentlig like, men at det bare tilfeldigheter I måten vi, ut fra hvordan vi gjør utvalget her sånn, som gir denne forskjellen. Så sagt med andre ord, disse forskjellene her sånn ikke signifikante for kvinner og menn. Ok. Så vi skal prøve også å følge, for å liksom ta ideene I hypotesetesting fra bunna, skal vi prøve å se på det der kjøttdeig eksempelet. Kjøttdeig jo veldig konkret, så vi kan se på det. Ja, skal vi... Det nå, så har vi blanke ark, eller blank tavle. Ja. Så vi tenker oss alle, altså populasjon, vi må tegne opp dette her igjen litt grann. Dette hele systemet som vi vil uttale oss om, det da alle pakker fra Gilde. Eller la oss si alle som produseres I en aktuell tidsperiode. Og blant alle disse pakkene her sånn, så finnes det et... Hver prikk liksom en pakke. Her finnes det et eller annet gjennomsnitt som vi ikke kjenner, og som vi aldri heller kommer til å kjenne. Med mindre vi tar alle pakkene og måler fettinnholdet. Så hvis Gilde nå faktisk holder seg til loven, så betyr det at my et eller annet sted mindre eller lik 10. Så la oss bare ta utgangspunkt at de helt på lovens grense. La oss si at det 10. Det sanne snittet 10%. Og så det også et standardavvik, ikke sant? Hvis du måler alle disse pakkene her sånn, så kommer det ut... Hvis snittet eksakt 10, så vil pakkene ligge I fettinnhold litt sånn her. Det en variasjon fra pakke til pakke, og det måler vi med standardavviket. Så vi bare sier nå, nå leker vi litt, så sier vi at vi vet at det 1. Og så antar vi enda en liten ting her sånn. Bare la oss anta at innholdet I en pakke som en stokastisk variabel, at det blir normalfordelt. Så hvis jeg ser på x som fettinnhold, så sier vi at den normalfordelt med my og sigma. My antas å være 10. Og sigma 1. Så her det noen antakelser, det på en måte tre antakelser I hvert fall her. At det my sånn, sigma sånn, og at den normal for det. Vi kaller
disse antakelsene bare kaller vi nå for H0. Så vi antar noe om verden her, kaller det for H0. Så hvordan kan vi bruke data nå fra denne populasjonen her sånn til å teste om dette er sant? Vi orker ikke å gå gjennom hele. Da må vi jo på en måte kjøpe opp hele produksjonen til Gilde og kjøttet, og det blir fryktelig dumt. Og dyrt. Det blir veldig lei av kjøttet hvis du skal spise opp alt det. Ok, så da gjør vi en veldig naiv og enkel test først. Vi tar bare én pakke. Da har vi et utvalg på en måte av størrelse 1. Det betyr at vi ser bare på en av disse variablene. Ok, jeg tar én pakke. Og så måler jeg den, så finner jeg x er lik 11,2. Ok, så det var her oppe det. Det er over 10, så det tyder kanskje litt på at faktisk, så det gir en liten sånn første følelse at her er noe som foregår. Noe juks da. Men det vi vil gjøre her sånn er å se hvor sterk indikasjon blir dette her sånn på at eventuelt my er større enn 10. Jo, hvordan gjør vi det? Jo, en god idé er å regne på sannsynligheten for å observere dette her sånn, eller noe enda større. Hvis H0 er sann. Ok, så la oss anta at H0 er sann, og så ser jeg hva er da sannsynligheten for å ta en pakke og finne 11,2 eller enda mer? Men når vi har H0-antakelsen, så kan vi jo regne ut det der. Fordi vi vet at vi har en normalfordelt variabel. Hver pakke har normalfordelt innhold av fett. Vi har sagt at my er 10 og sigma er 1. Så det er ikke noe problem å regne ut sannsynligheten for at x er større eller like 11,2 hvis H0 er sann. Så det er bare, da er denne normal med forventning 10, standardavvik 1, og så videre. Det er bare å standardisere på vanlig måte, og så finner du at det blir det samme som at en standard normal er større enn 1,2, så vi får noe sånt som dette her sånn. Til slutt 0,115. Og så 11,5. Prosent sjanse, hvis vi vil si det. Ok. Så hva gjør vi? Jo, vi gjør én observasjon i hele utvalg, eller i hele populasjonen her sånn. Finner x like 11,2. Da observerer vi noe som har sannsynlighet rundt 11-12%. Gir det noen grunn til å tvile på H0? Nei, egentlig ikke. Hvis du observerer et eksperiment under visse forutsetninger, da er det jo helt rimelig at du får et utfall som har for eksempel omkring 10% sannsynlighet. Så for å forstå forskjellen, eller hva dette betyr, la oss se på neste ting som vi gjør, som er mer sånn som vi vil gjøre det i virkeligheten. Vi vil ikke se på bare én pakke, men et utvalg som er litt større. Vi tror at én pakke, den kan ikke inneholde nok
eller det blir så usikker information, men la oss se på 50 pakker. Ok. Nå burde vi få mye mer information om my. Så la oss si at vi tar 50 pakker, og så tar vi gjennomsnittet og måler veldig nøye på disse 50. Du finner x strek lik 10,5. Ok, da har jeg et gjennomsnitt som over 10. Så det peker litt grann mot at H0 feil igjen. H0 sier at my 10. Sigma 1. Jeg observerer en x-strek som en del over 10. Men jeg vet ikke enda hvor sterkt dette her i forhold til å motbevise H0. Ok, klarer vi å si noe om... Det jeg vil si sannsynligheten for å observere det vi har observert. Eller noe enda mer ekstremt, hvis H0 sånn. Hvordan kan vi regne ut det? Jo, da må vi bruke et av de nøkkelresultatene som vi hadde egentlig når vi holdt på med konfidensintervall. Men du husker det at gjennomsnittet, så lenge vi har et relativt stort utvalg, så blir gjennomsnittet i et utvalg normalfordelt. Forventet verdi på gjennomsnittet lik forventet verdi i populasjonen, men standardavviket til gjennomsnittet reduseres med utvalgsstørrelsen. Så den blir sigma delt på roten av n. Så dette et dypt resultat, men det det som vi bruker. Og utfallet av det rett og slett at den sannsynligheten her blir helt triviell å regne ut, så lenge H0 sann. Fordi hvis H0 sann, så har vi sagt at my 10, sigma 1, så det ikke noe problem å regne ut denne her. Så det kan vi gjøre sånn som her. Hvis H0 sann, så blir altså my lik, eller forventningen til x-strek blir altså 10. Standardavviket til x-strek blir ca. 0,14. Så vi tar dette regnestykket her, standardiserer x-strek, og får sannsynligheten for at x-strek større enn 10,5. Det blir det samme som sannsynligheten for at en standard normal større enn 3,54. Og fra vår kjennskap til standard normalfordeling så vet vi at dette her bortimot 0. Det 0,0002. Ok, så vi gjør dette her. Vi tar vårt utvalg på 50. Vi observerer noe sånn som 10,5 i snitt. Ja. Hvor tar du 1 minus? Det bare for å vise hvordan du vil finne det i tabellen, tenker jeg. Det jo det, altså... Dette jo det samme som 1 minus. Det bare komplementsetning, egentlig. Ja, det skjønner jeg, men jeg skjønner ikke helt når jeg skal bruke den.
jeg tipper at jeg har skrevet det sånn bare for å vise egentlig hvordan du vil se det i tabellen da. Du kunne like gjerne skrevet bare P Z større lik 354. Ja. Men da måtte du kanskje gjort en mellomregning for å komme frem. Mm. Så vi starter med å anta dette er sant, H0 er sant, og så observerer vi dette som blir 10,5. Og ser at sannsynligheten for å få noe sånt eller noe større blir røffelig 0. Så det tror vi rett og slett ikke noe på. Og det eneste vi kan da avfeie, det er at H0 er sant. For det er ikke noe tvil om at vi har observert dette her. Den observasjonen ligger der. Og sannsynligheten for at det skjer, hvis H0 er sann, den er basically null. Så vi tror rett og slett ikke på det da. Dette her er liksom tankegangen i hypotesetesting. Vi gjør en observasjon fra data, og så klarer vi å regne ut hvor sannsynlig er det hvis antakelsen er sånne. Og blir den sannsynligheten for lav, så mistenker vi at det er noe gærent med forutsetningen. Så vi tror sannsynligvis her at naturlig å gjette på at my er større enn 10 da, for å få til x-strek lik 10,5. Nei, så det kunne selvfølgelig være at du har et kjempestort standardavvik her da. Så det vet vi ikke akkurat i denne settingen. I så fall vil jo standardavviket på x-strek også bli stort. Og da ville den sannsynligheten her bli mye mindre. Så vi kan ikke slå fast at my er større enn 10 på en måte ut fra dette her sånn. Men det viser bare tankegangen i det hele nå. Ja, hvis sigma er 2 for eksempel, altså hvis virkelig sigma er 2, så blir det da, det som var 0,14 blir da 0,28 eller annet. Ja. Så da blir den her tilsvarende lavere. Ja. Sannsynligheten her blir lavere. Ok, så dette her var bare en foreløpig illustrasjon. La oss se. Videre. Så vi skal gjøre dette her litt mer detaljert, men selve hovedmønsteret her er sånn som det vil være i stort sett alle hypotesetester. Du har det vi kaller en sånn H0-hypotese, som er en grunnleggende antakelse. Og så har du det vi kaller en alternativ hypotese her, så det vil være ja. Ikke heng dere så veldig mye opp at vi har to parametre her, bare alternativet er et eller annet som er motsetning til H0 da. Så mye større enn 10, eller sigma større enn 1 for eksempel, kan være alternativ. Så den indikasjon, eller den observasjonen vi har her sånn, den er en klar indikasjon på at H1 er riktig her. Eventuelt begge disse to. Og så har vi det vi kaller en testobservator. I det første eksempelet her sånn, så er testobservatoren den saken der sånn, x-strek.
Og her er det viktig at vi tenker på x-strek eller testobservatoren i utgangspunktet som en stokastisk variabel. Så vi har vår populasjon her, noen antakelser om parametrene, og så gjør vi et eksperiment som å trekke ut et utvalg. Og så ser vi på utfallet av det eksperimentet. Og her ble det konkret 10,5. Men vi kjenner nå sannsynlighetsfordelingen til x-strek, så vi vet at dette en veldig rar observasjon. Hvis dette sant. Og siden dette rart, så tror vi ikke at dette riktig. Så det viktig at vi har noe vi kan beregne fra utvalget, det for eksempel x-strek. Og den må ha en kjent fordeling hvis det vi kaller for H0 sant. Så her var jo det egentlig den der sentralgrenseteoremet som redder oss, fordi vi vet at x-strek får en normalfordeling når du har i hvert fall stort nok utvalg. Dermed kan vi regne ut disse sannsynlighetene og se at oi, dette var veldig rart. Dette var veldig rart. Noe sånt det skal nesten aldri skje. Så her er det noe rusk. Så som sagt, det at den har en kjent fordeling betyr at en observert verdi på testobservatoren kan avsløre en falsk H0. Og her er det en trykkfeil, ser jeg. Her skal det stå 10,5, for det var x-strek større enn 10,5 som var observasjonen. Så det... Ja, det en trykkfeil. La oss bare holde fast på det eksempelet litt til. La oss si, ok... Tenk om vi ikke observerte 10,5, men vi observerte 10,2. Hva kan vi da si? Helt klart så føler vi at okay, det er også peker litt imot at H0 feil, men ikke så sterkt som 10,5 selvfølgelig. Hvordan kan vi måle hvor sterkt dette her motstrider H0? Jo, vi gjør det på akkurat samme måten. Vi regner ut Skal jeg gjøre dette her? Det sånn som studenter hater når vi begynner å Vi skriver det på nytt, va? Ja. Det er som at x-strek er normal og sånn, det kunne vi godt Så det vi egentlig trenger å finne, det er sannsynligheten for x-strek større lik 10,2 nå. Og fortsatt må vi regne på dette som om H0 sann. Da blir det, nå tok jeg vekk det, men vi vet fortsatt at x-strek er normal. Fordi utvalget er stort. Forventet x-strek er, ok, siden vi antar H0 sånn, det er jo my. Og altså dermed 10, fordi vi antar H0 sånn. Standardavviket på x-strek er sigma over roten av n. Og det blir 1 over roten av 50. Fortsatt siden vi antar sigma lik 1 i H0-hypotesen. Så det blir det samme 0,141. Og når du standardiserer dette sånn, så finner du at pi av x-strek større lik 10,2 tilsvarer en standard variabel større lik 1,42, tror jeg. Og så må du inn i Excel eller en tabell og så kikke litt på dette sånn, men du finner da 0,08 nå plutselig.
Den utregningen står ikke i notatene, men vi har den her. Så hva betyr dette? Jo, det betyr, nå har vi observert noe som skjer med sannsynlighet 8%. Så det betyr at omtrent 1 av 10 utvalg vi tar, hvis H0 er sann, vil gi dette resultatet, eller noe verre. Og da tenker jeg at det er ikke sterkt nok til å så kraftig tvil om at nullhypotesen er faktisk er sann. Så det er god sjanse for at dette spesielle utvalget jeg hadde var en av de 10% av utvalgene som ville oppføre seg sånn. Men i den foregående, når det var 10,5, så var det 0,0002. Det blir vel cirka 1 av 5000. Så hvis jeg tar på en måte utvalg og tenker meg at jeg kan ta utvalg på utvalg på utvalg, så vil det bare skje 1 av 5000 ganger at mitt gjennomsnitt blir 10,5 eller større hvis dette er sånn. Så jeg klarer ikke å tro på, eller jeg har ikke lyst til å tro på at mitt ene utvalg var så spesielt. Jeg vil heller tro at hypotesen her er feil. Så dette er litt vanskelige tankeganger, men... Hvor mange pakker produserer gjeldet? Tilsammen? Ja. Det aner jeg ikke. Det er sikkert ganske mange. Sånn sett, så hvis det største utvalget er en ny, da. Det vil jo ikke 1 av 5000 være så. Hvis dette er 1 million. Det kan jo ikke noe annet enn å plukke til 50 tilfeldig. Nei. Du plukker 50 tilfeldig fra dette her sånn, så får du et utvalg. Ja, ja. Det er 1 av 5000. Ja, men det er mange utvalg her, altså jeg kan plukke den og den og den og den og den og den og den. Den og den. Eller en annen gang så kan jeg plukke de der, men den og den og den og den og så videre. Ja. Så... Ja, eller jeg fikk ikke helt tak i. Hvis de 50 hadde vært et representativt utvalg, ja. Så hadde jeg skjønt, men hvis, i og med at det er kjøttdeigpakker, og du ikke kan definere et representativt utvalg i det hele tatt, det blir 50 tilfeldige ut av den millionen uansett. Mm. Så da blir den... Ja, altså, la oss si, alt jeg sier her er basert på at det blir et representativt utvalg, da. Men jeg mener nok at det vil bli det hvis du har en million pakker. Og du har en tilfeldig måte å velge de ut på, så kan du lett lage 10 milliarder representative utvalg fra populasjonen her, sånn. Det er nesten ikke noen, altså, det er en grense siden det er 1 million, men... Det er et voldsomt stort antall av mulige utvalg. Hvis vi skal huske tilbake til statistikk 1, så er det rett og slett en sånn binomialkoeffisient, hvis det er populasjonsstørrelsen og det er utvalgsstørrelsen. Og disse her blir jo kjempesvære tall hvis den er litt større enn den, for å si det sånn. Jeg vet ikke om det klarerte det. Ja, vi vil bare tenke på det videre, og hvis det blir fortsatt uklart, så tar vi det opp igjen. Men det er klart, alt det vi sier er sånn, det forutsetter det vil si at du har et ekte tilfeldig utvalg fra populasjonen, da. Dette her, for eksempel. Så det må vi hele tiden tenke på.
Ja, så da... Ja, vi får... Eller kanskje det fint å ta 15 minutter her nå? Det dette her litt tunge ting. Det er på en måte det tyngste steget i hele kurset å komme inn i den her hypotesetestingstankegangen. Når vi gjør det, så ser dere at dette her gjentar seg i veldig mange forskjellige settinger. Så det er veldig viktig at dere prøver å få tak i grunnideene her. Da tar vi en pause der, 15 minutter.